De måtte utføre arbeid mens de var i leiren. De ville ikke utføre noe krigsbetydningsfullt arbeid, men de godtok at de skulle arbeide på gårdene omkring som vanlige gårdsgutter, og drive da vanlig gårdsarbeid. Det godtok de. De ble med på i skogen og felte trær og måtte bære tømmeret ut. De var med på å renske kanaler. Det var flere kanaler som gikk rundt omkring leiren. Kanaler hvor det gikk større båter, og da måtte de sørge for å renske kanalene for siv og sånt som ellers da måtte drive i disse kanalene. De var med på luking av lange turnipsåkre. De var med på tresking av korn og raps. Og de måtte rett og slett utføre forskjellig arbeid. Noen ble overført til vanlig gårdsarbeid og stelle kuer og sauer. Og de var kort og godt vanlige gårdsgutter for nabogårdene. For alt av polsk mannskap var overført til krigsmessig tjeneste, slik at det var kort og godt kvinner og barn tilbake på gårdene. Tiden gikk. De måtte utføre litt forskjellig annet arbeid også. For eksempel i hovedleiren skulle den utvides. Dette her var på sommerstid og også mot høst i 1944. Da kom det nemlig lange tog med fanger fra Auschwitz og fra andre østenforliggende konsentrasjonsleirer. De måtte nemlig evakuere for de fremrykkende russerne. Og lange tog kom til Stutthof med kanskje, jeg vet at det ble ført inn i leiren 10 000 nye fanger hver dag. Og i den tid så måtte de rett og slett eliminere en mengde fanger for i det hele tatt å ha plass. Så gasskamre og krematorier, de gikk for fullt hele tiden. Far og flere andre ble overført til utvidelsesarbeidene i hovedleiren Stutthof. Den skulle utvides slik at den kunne ta opp til 100 000 fanger samtidig. Og nordmennene de utførte veiarbeid i leiren og planeringsarbeid for oppføring av disse bygningene, de nye brakkene. De marsjerte ut gjerne klokken 6 om morgenen og kom tilbake igjen 12, 13, 14 timer senere. Og da var det stort sett å bare få i seg en liten matbit før de kunne gå til køys og få sove litt grann, før de da neste morgen ble vekket opp igjen i 4-5-tiden. Slik gikk tiden fremover. Tyskerne de ville at nordmennene skulle gå i tysk tjeneste. Og mot høsten så kom dette her som et direkte spørsmål til dem. Vil dere nå gå i tysk tjeneste, eller vil dere da fortsette som fanger som ikke får noen fordeler? Og nordmennene ble stilt spørsmålet, vil dere fortsatt godta kong Håkon og den utenlandske regjeringen i London? Og da svarte alle politifolkene, ja, det vil vi, altså kort og godt ikke gå i tysk tjeneste. Da inntok den tyske ledelsen av Stutthof en annen holdning til dem. De ble overført til vanlig fangestatus. De fikk innskrenkninger i de godene de måtte ha. Og tiden gikk, da var
2 måneder til nyttår og til januar 45.